Hei! Titrering, eller volumetrisk analyse, er en metode vi bruker for å bestemme konsentrasjonen, nærmere bestemt molariteten, til en ukjent løsning kalt analytt. Vi finner ekvivalenspunktet, eller mer nøyaktig omslagspunktet, ved å tilsette en løsning med nøyaktig bestemt molaritet, en titrant, som vi heretter kaller standardløsningen. Forbrukt volum og molaritet av standardløsningen brukes til å regne ut molariteten i den ukjente løsningen. I denne demonstrasjonen skal vi bestemme molariteten av en saltsyreløsning ved å tilsette en natriumhydroksidløsning som standardløsning. Først må vi skylle gjennom bretten med noen milliliter av løsningen vi skal fylle den med, slik at eventuelle vannrester og andre urenheter fjernes. Dette kalles å kondisjonere. Pass på at hanen er lukket. Da står den horisontalt, slik som her. Bruk en liten papirbit mellom bretten og trakten. Vi skyller gjennom munningen ved å åpne hanen litt. Snurr biretten rundt noen ganger og tøm den i begerglasset merket natriumhydroksidavfall. Vi kondisjonerer biretten et par ganger. Så fester vi den i stativet igjen og fyller den opp med standardløsning. Så må vi fjerne eventuelle luftbobler som kan ha lagt seg rundt hanen under fyllingen. Hvis vi ikke fjerner boblene, kan de påvirke målingen av volumet. Teknikken for å fjerne luftboblene er å åpne og lukke hanen raskt flere ganger. Når luften er borte, fyller vi biretten igjen med standardløsning til over nullmerket. Så justerer vi volumet til null. Når vi leser av nøyaktig volum, må vi stå i øyehøyde rett foran der vi skal lese av. Inne i biretten ser vi en blå strek på den hvite bakgrunnen. Akkurat der den blå streken ser ut som en spydspiss, ser vi menisken som indikerer væskenivået. Vi tørker av biretten hvis det er søl på utsiden og en eventuell dråpe på tuppen. Biretten med standardløsning er nå klar. Prøven med ukjent molaritet, analytten, skal nå fortynnes med destillert vann. Fyll først opp nesten til merket. Sett på korken. Rist kraftig. La de siste dråpene få renne ned. Vi tilsetter så de siste vanndråpene, og her må vi være nøye så vi ikke tilsetter mer vann enn til at væskenivået ligger akkurat på målestreken. La dråpene få renne ned. Rist godt igjen til slutt. Volumet av analytten må først måles ut nøyaktig. Til dette bruker vi en fullpipette som i dette tilfellet rommer nøyaktig 25 ml når vi fyller den til merket. Pipetten kondisjoneres først med analytten fra målekolben. Vi trekker litt over 25 ml av analytten opp i pipetten ved å klemme på Peleus-ballongen slik. Så setter vi pipetten på skrå ned i avfallsbegerglasset og slipper opp med ballongen slik at løsningen renner ut. Vi trekker så analytten opp i pipetten til over 25 ml merket, før vi forsiktig slipper noen dråper ned i avfallsbegeret til vi har riktig mengde. Vi setter så pipetten på skrå ned i Almeyer-kolben og tar av ballongen slik at løsningen renner ut. Den siste dråpen i pipetten som ikke kommer ut skal være igjen.
Analytten er nå klar. For at vi skal kunne se omslagspunktet for nøytraliseringen, bruker vi 4-5 dråper av en indikator. Indikatoren vi bruker i denne demonstrasjonen er fargeløs når den er i sur løsning, og rosa når den er i basisk løsning. Vi legger et hvitt ark under Erlenmeyer-kolben for å kunne se fargen bedre. Vi er nå klare for å titrere. For at standardløsningen skal nøytralisere analytten, må vi passe på at de to løsningene blandes godt eller homogeniseres ved å riste på kolben under titreringen. Grepet om hanen er også viktig å få til riktig. Når vi titrerer, rister vi kolben med høyre hånd, samtidig som vi tilsetter standardløsningen ved å åpne hanen med venstre hånd. Først utfører vi en grovtitrering ved å tilsette standardløsningen raskt til vi ser en permanent rosa farge. Her har vi overtitrert, men volumet fra grovtitreringen bruker vi kun som en pekepinn på hvor omslaget skjer. Da sparer vi tid når vi etterpå skal titrere nøyaktig. Vi må klargjøre standardløsningen og analytten før hver titrering på samme måte. For å få et så nøyaktig sluttresultat som mulig, utfører vi flere titreringer som vi kaller parallelle prøver. Molariteten av analytten finnes ved å regne ut gjennomsnittet av måleresultatene fra de parallelle prøvene. Når vi titrerer nøyaktig, tilsetter vi standardløsningen forholdsvis raskt, ned til et par milliliter før vi når volumet fra grovtitreringen. Vi tilsetter deretter løsningen dråpevis. Når den første rosafargen vises, rister vi veldig kraftig. Når løsningen i kolben blir homogen, forsvinner rosafargen igjen. Så tilsetter vi en halv dråpe. Som vi spyler ned med litt vann. Vi rister kraftig og teller til 10. Dette gjentar vi til rosafargen holder seg permanent i et par minutter. Les så av og noter forbrukt volum. Her leser vi av antall milliliter forbrukt standardløsning med 2 desimaler. Utfør så neste titrering på samme måte. Når vi er ferdige, rengjør og rydder vi bort utstyret og håndterer avfallet etter gjeldende forskrifter. Lykke til!